Dette bildet et bilde jeg glad i å bruke i undervisningssammenheng. Det viser et klasserom fra Europas første universitet i Bologna i det herrens år 1233. I utgangspunktet så står det for en type formidlingsbasert undervisning som jeg egentlig ikke så veldig glad i. Jeg glad i studentaktive læringsformer, men det ikke alltid vi kan drive med undervisningsformer som flip classroom og så videre. Så av og til så må vi gjøre det beste ut av det. Og spørsmålet da, hvordan kan vi skape elevaktivitet der i utgangspunktet vi driver med en formidlingsbasert undervisning? Her ser dere et av klasserommene mine på Høgskolen i Østfold. Her det ganske mye enveiskommunikasjon. Det foreleseren som snakker, og mange av studentene sitter passivt og følger med. Og i stadig flere norske klasserom så får dere det sånn som det hos meg, nemlig at hver elev har en digital dings foran seg. De aller fleste videregående skoler i Norge for eksempel har dette allerede i dag. Så da spørsmålet, hvordan kan vi bikke eleven fra å være passiv tittende til å være medvirkende undrende i en slik klasseromsituasjon? Svaret det studentresponssystemer, for eksempel. Her en artikkel av Helge Strømsø, professor ved Universitetet i Oslo. Han har sett på om det kan skape noe pedagogisk merverdi å bruke klikkere, mentimeterknapper i undervisningen hans. Anbefaler absolutt å lese denne artikkelen, men kortversjonen at ja, under gitte forutsetninger så kan dette her tilføre noe nytt, og da spesielt dette i forhold til elevaktivitet. De fleste norske lærere forbinder dette med studentresponssystemer med mentimeterknappsystemet Kahoot. Det brukes i veldig mange klasserom. Og ja, vi kan absolutt bruke Kahoot i en forelesning for å drive mer aktiv undervisning. Men denne videoen her lager jeg i forbindelse med bruk av presentasjonsprogrammer. Og da blir det liksom litt sånn at du må jobbe deg litt sånn frem og tilbake, fordi at Kahoot jo en ting, presentasjonen din en annen ting. Ja, du kan ha en Kahoot før og etter du har holdt presentasjonen. Det kan godt hende at jeg ofte gjør, men det som kanskje mer spennende, det at du har en Kahoot som du har gående gjennom hele forelesningen din, som du kommer tilbake til, og som du da avslutter først ved slutten av undervisningsøkta. Det ikke noe problem å få til. Du starter Kahooten, men i stedet for å trykke neste inn på neste spørsmål, fortsetter du presentasjonen din, og når det på tide med neste spørsmål du vil aktivere elevene, så kan du gjøre det. Det blir liksom litt sånn halvferdig, føler jeg. Det finnes et annet alternativ som kanskje litt bedre. Det et annet verktøy som heter Socrative. På mange måter så gjør Socrative det samme som Kahoot. Men her har du en mulighet til å kjøre raske quizzer. Jeg skal nå vise dere et eksempel på det. For her har jeg for eksempel en slide i PowerPoint. Så her kommer sliden min opp. Og så sier jeg til studentene, hvis dere går ut på socrative.com, velg å gå inn som student, og så skriver dere inn romnummeret mitt, som da unikt for meg som lærer og min bruker, som jeg alltid har. Så får de på en måte spørsmålet på skjermen, på denne måten, og så kan jeg kjapt gå over til Socrative. Jeg nå logget inn som lærer, og jeg kan gå inn og trykke på multiple choice. Da får studentene mine nå mulighet til å trykke. Og nå trykket jeg som et eksempel på alternativ B, som da eleven svarte på. I fortsettelsen av denne forelesningen kan studenten ha dette vinduet fremme, og når jeg kommer til neste spørsmål i presentasjonen min, da det på samme måten at det står ABC, eller hvor mange alternativer du vil ha, og så går elevene inn og stemmer igjen og så videre.
Men også Socrative blir litt kunstig da dette et verktøy som ligger ved siden av presentasjonen. Så finnes det andre verktøy som integrert i selve presentasjonen. Det finnes sikkert mange flere enn det vi viser her, men dette her tre verktøy, nemlig Pull Everywhere, LearnLab og Mentimeter. Det som skiller ut disse verktøyene at du kan ha de integrert i presentasjonen din. Så når du for eksempel kommer til lysbilde 5, da har du liggende en presentasjon, en forklaring til studentene hvordan de kan komme inn og svare, og du vil få opp svarene på skjermen i PowerPoint mens du faktisk i presentasjonsmodus. Disse verktøyene skal vi se på nærmere i neste filmen.